Ja, hei og velkommen alle barn og voksne til dagens og sesongens siste episode av Første timen av. Dette er Bergen Offentlig Bibliotek sin spillstream, der vi strømmer første timen av et av spillene som vi har i samlingen vår til utlån. Hallo der, Popkult Gjøvik! I dag gjør vi en litt annerledes greie enn det vi har gjort ellers. Vi kan ta og kalle det en tidlig julefeiring, for vanligvis er det jo Grim som har suttet med makten og vist oss hvordan man skal spille, men i dag så har folkemassene gjort opprør. Vi har latt Grim få ferie, er vel egentlig hva som har skjedd. Men folkene har gjort opprør, og vi skal sammen spille et spill sammen, alle sammen. Oss tre som er i dag. Om, hvem er oss tre? Jo, da er det så klart meg, Lasse. Jeg har også med meg Helene. Hallo, Helene. Hallo, Lasse. Gleder du deg? Å, ja. Tror du vi trenger en death counter? Å, ja. Og så klart, jeg har også med meg Jeanette, som du kan kjøre til deg. Hei, Jeanette. Hei, hei, Lasse og Helene. Vi kan, er dere drevne Stardew Valley-spillere? Nei. Har ikke du spilt i det hele tatt? Jo, jeg har spilt det litt grann, ja. Men jeg er ikke dreven. Det ville være å lyge ganske kraftig. Hva med deg da, Helene? Har du noen år under beltet etter hvert? Jeg tror på Steam så står det nå 170 timer i Stardew Valley. Og så har jeg det på Nintendo Switch i tillegg, så jeg er vel over 200 timer nå til sammen. Ja, det høres ut som du har blitt varm i trøyen i spillet i hvert fall. Jeg har jo også spilt Stardew Valley noen timer selv, men det er kun singleplayer jeg har spilt. Så det vi skal gjøre i dag, som å spille flerspiller, blir jo en uansett en ny opplevelse for meg. Så jeg gleder meg egentlig veldig for å se hvordan dette fungerer. Jeg vet jo hvordan det fungerer på singleplayer, men det blir spennende å se om det er noe særlig annerledes. Om flerspilleropplevelsen bidrar til noe nytt og spennende som jeg ikke har opplevd her før. Enig. Vi kan jo begynne raskt med at dette her er jo et enmannsutviklet spill. Det er jo det som er rimelig fascinerende. Det er vel Concerned Ape han kaller seg. Og likevel er det jo et stort spill som veldig, veldig mange er veldig glad i. At det er et enmannsprosjekt er jo superimponerende. Men så klart, mye av design-ideen er jo hentet fra Harvest Moon, er det vel det heter. Konsolspill der man gjør veldig mye det samme. Altså, man kommer til en landsby, man har en liten gård, man kan gjøre diverse ting. Jeg skal ikke si for mye hva vi gjør hvis du aldri har spilt spillet før. For selv om dette er multiplayer, så får du jo allikevel oppleve spillet fra begynnelsen av. Men nå er det nok masing på meg. Jeg tror jeg skal ta og starte opp denne serveren her. Og så skal dere to få lov til å joine meg. Og så skal vi finne dere noe der nå. Kan vi se her? Så skal jeg ta og endre skjermen her, sånn at våre kjære seere får lov til å se det de skal se. Det håper jeg at de gjør nå. Så tar jeg og dobbeltsjekker på strømmen at de faktisk får se det de skal se. Ja, dette ser jo fantastisk ut. Det er som det skal være. Xmas Elf has joined. Det er bra. Og som dere ser på skjermen, så har vi jo besøk av selveste Bob Ross i dag. Siden vi er på Twitch, så er jo det veldig, veldig passende. Og dette her, denne gården blir jo vel som et kunstverk, håper jeg. At vi skal male det, om det blir noen happy accidents underveis. Det er noe sånn det er. Går det an å vinke og sånt i dette spillet? Jeg kan hakke da. Det er en knapp som skal gi deg emojis, så du jo, kan komme med det. Se om det er noen hotkeys på det. For det er jo noe av det viktigste med multiplayer-spill, det er å kunne emote menu Y, skal vi se. Der, jeg er sinna! Men det ville ikke Bob Ross vært. Han ville vært glad. Nei, nei, nei. Come on. Ja, men dette spillet her er Stardew Valley. Spillet handler om at du har en liten bondegård. Eller du er en tilflytter fra byen, og du flytter ut til din gamle bestefars bondegård. Din bestefar gikk vekk dessverre for noen år siden, men han hadde da den bondegården som du arvet. Nå var jo din bestefar en gammel mann, og denne gården har jo bare grodd over og blitt et ganske... Ja, det er blitt et villnis, rett og slett, for å bruke ord som man bruker i dagligtale. Men heldigvis har jo du denne her eiendommen, og du har nok med elbow grease og ståpåvilje. Du har jo hatt denne drømmen noen år om at, ja, tenk hvor kult det hadde vært å reise ut på landet og ha sitt eget lille småbruk.
Så med det i bakhodet så har du da reist ut hit til Stardew Valley. Og heldigvis så er det da en veldig mottagende landsby som de er på plass for å hjelpe deg hvis du trenger hjelp. Men vi må jo helst begynne et eller annet sted, så jeg ser her, vi har fått et brev. Hva står det i? Har dere postkasse også? Ja, jeg hadde fått et brev av en eller annen Willy som hadde vært på noen fisketur eller noe sånt. Nei, jeg skal se hva som står i posten min her. Ja, før strømmen begynte, så kan det hente at, ja, hvor er death counteren? Wow. Det er mulig noen sovnet akkurat når spillet begynte. Skal vi se, death counter. En, sånn. Og så fikk jeg et brev fra Willy. Det ser ut som dette spillet her, mer enn singleplayer-versjonen, er mer åpent. De forventer at du kan spille, eller at dine venner lærer deg å spille. Det er jo heldig at alle oss har spilt spillet før, så vi vet egentlig litt hva vi skal gjøre. Nå ser jeg at, hvem er det? Er dette her Christmas Elf, eller er det noen andre? Dette er Christmas Elf som holder på å hogge ned litt trær og gjøre klart til å... Ja, hva er i full gang? Gjøre ting. Ja, hva er planen? Hva vil vi gjøre med land... Altså, vi må jo slett rydde, det er jo... Det viktigste vi må gjøre er å rydde plass til gården. Ja. Pro tip, ikke hogg ned alle trærne. Oi, jeg gjør det. Det tar noen dager før de kommer tilbake. And we might need them. Ja, og et annet pro tip, ikke grav opp plenen sånn som jeg har gjort, fordi det ser veldig stygt ut. Ja, det er veldig viktig å tenke estetisk om. Ja, da, det er noe av det viktigste i dette spillet. At det er jo et koselig, pikselert spill dette her. Så det er jo ikke nødvendigvis så veldig high-end på grafikken, men det er jo veldig koselig grafikk allikevel. Og det er jo så klart både fordi det er et enmannsprosjekt, og man må jo ha tid til å lage... Oi, en dings. Man må jo ha mulighet til å lage dette her. Men det er jo også fordi det er jo i referanse til der det kom fra. Jeg tror det er Harvest Moon de het. Ja, det er Harvest Moon. Ja, for det var jo vel Super Nintendo eller noe sånt det kom ut på originalt sett. Ja, noe sånt. Kanskje Game Boy. Det var før min tid i hvert fall. Ja. Det er alltid det. Men opplegget som sagt er jo mye det samme. Så originalt spill i det er det ikke, men en veldig godt utført spill i det. Som har vært tilgjengelig på det vestenske markedet. Fordi Harvest Moon var jo en konsolspill som jeg ikke vet nødvendigvis kom så mye til det vesteuropeiske markedet i hvert fall. Så det handler jo også med tilgjengeliggjøring av spillet. Ja, så bruker vi jo nå, for de som ikke har spilt det før da, forskjellige redskaper til å, for eksempel så må du bruke pickaxe til å få vekk steiner. Hakken, ja. Det er fint at noen husker de norske ordene. Åh, dette er nytt! Se hva jeg gjør! Jeg kan stenge igjen de der stygge hulene jeg har laget tilbake. Ja, rydder du opp etter deg selv. Nei, det synes ikke de kan engang. Eller eventuelt etter meg. Vi trenger ikke å gå så nøye inn på det. Jeg må fikse her borte i huset mitt, det må jeg i alle fall gjøre her borte. Det er jo oi for et rot. Ja, men et av poengene med å rydde her, det er jo at vi skal så ting. Ja, vi er jo bønder. Bondelivet består ikke bare av fest og drukkenhet. Man må også faktisk gjøre tungt arbeid. Og det er jo det vi driver på med nå. Vi rydder plass i denne jungelen her til hagen, til gården vår, til åkeren er vel ordet jeg ser etter. Skal vi se. Vi har jo et lite område nå vi kan ta og begynne å lage en liten åker. Ja. Yes, do it. Do it now. Ok, jeg har det. Hvor stor åker vil vi lage? Vi har vel 15 parsnip-frøvær, ikke det? Jeg har ikke et eneste. Har ikke du åpnet gaven din? Å nei, det har jeg ikke. Ligger en gave inn i huset ditt. Du må inn i hytten og så finne gaven din. Jeg glemte å åpne gaven min. Det er jo ganske kjipt av meg da. Tenk på alle de som har kjøpt laget gave til meg. Det står ikke hvem det er. Ok. OCD-en min sier at vi må lage en perfekt firkant, men jeg skal heller. Ja, men jeg er helt enig. Nei, hva er det du gjør på? Fordi det må jo være, dette her er jo i forhold til kanten på huset, sant? Og nå er det en blokk ut på hver side. Wow, du er faktisk verre enn meg, gratulerer. Dette er et spill som er veldig farlig hvis du er glad i at ting skal se skikkelig ut.
Oi, får de vann av seg selv, disse her? I might have some mods. Oh. Så det er noen som er effektive. Jeg ser at jeg har fremdeles litt sånne her seeds igjen, så jeg kan ta og lage en liten stripe her til av... Sånn, da er auto water crops i måten skrudd av. Men nå ser jeg at jeg begynner å bli rimelig utslett her. Har jeg noe mat? Nei. Så nå er det fare for at Death Cantering kan ta og skyte i været her, altså. Åh, oh, jeg har ganske lite energi, ja. Yikes. Ja. Hva er planen da? Skal vi gå og snakke med noen kjøper? Vi kan gå litt rundt og se om vi finner noe... Det kan vi gjøre. Finne byen, kanskje? Skal vi gå på byen? Ja, vi tar og går på byen. La oss gå på byen. Ta og se hva vi finner. La oss gå på byen med lavt blodsukker, det er alltid gjort. Ta og se... Oi, det er en blomst der oppe! Det er en blomst! Åh, vent. Ja, fordi dette spillet... Oi, jeg har ikke plass da. Ja, det... Haha. Nice. Det er en til her oppe. Har du plass, Jonathan? Ja da, jeg har plass til blomster. Juhu! Ja, for i tilleggsgrad, det er ikke bare å drive en gård i dette spillet her. Spillet har så mye, mye mer å tilby, og det er jo noe av det som kanskje er så veldig fascinerende, veldig engasjerende med det. Ja, det er liksom ikke bare at du gjør på en greie hele tiden, du har litt kanskje sånn variere. Oi! Fikk du en greie der? Jeg fikk en prehistoric rib. Damn. Du kan gjøre på veldig mye forskjellige greier, det er vel egentlig poenget. Det er også en sånn sosial interaksjon og date-greie her, der du kan bli kjent med forskjellige landsbyboere, bestikke dem over tid, og så blir du kjæreste med dem. Jeg mener, gi dem gaver! To gaver i uken. Opp, det er mennesker her, snakker vi om mennesker. Her ser vi at om noen dager så har Louis bursdag. Ja, det får han her da. Åh. Oi. Disse her kan vi snakke med. Kan jeg spise den hundematen som er inne her i denne hundegården? Kan vi komme oss inn dit? Sikkert ikke. Eller denne rottegiften. Hvordan kom jeg inn dit? Hvorfor? Mads. Det er om at noen som jukser her. What in all? Vil dere vite noe mer? Siden jeg kom meg inn. You give Dusty many pets. Jeg har tydeligvis en klappehund-mann. Det er bra, da er det akseptabelt. Nå begynner det å bli kveld her, ser jeg. Klokken er halv åtte. Ja, det. Jeg tror vi må gå hjem før vi sovner på byen. Det er sant. Ja, det er sent på natten, det er sent på natten. Klokken er 7:50. Oppe under pengene våre så er det også en journal. Ja. Hvor vi har litt oppdrag som vi skal gjøre, for det er jo ikke bare å gå rundt og være bonde, vi har ting vi skal gjøre. Ja, vi skal hilse på folk, vi skal møte Willy, og vi skal plante en hage. I dag har vi jo allerede plantet den gårdshagen vår, så vi har jo begynt der. Så jeg tror egentlig vi med god samvittighet kan gå og legge oss nå. Så klart er det jeg som har det store, fine huset, og de har de der litt sånn slaurete greiene der borte, men sånn er det. I beg your pardon. Skal vi se. Som med Minecraft så må alle legge seg før spillet registrerer at du har lagt deg. Cool. Ny dag. Oh boy. Ta og se på værmeldingen. Welcome to Cozy 5, your number one. Det er bare å gå ut så ser du hvordan været er. Ja, men det kan jeg. Synes du Bergen i går. Oi, jeg har fått brev. Jeg har ikke fått noe brev. Oi, Pierre vil selge meg en sekk. Ja. Det tror jeg er fornuftig, for jeg har ikke plass til noe som helst. Ja, det er sant. Oi, har du funnet deg en... Hva type blomster er det der? Dandelion. Ah. Kan jeg legge den fra meg? Nei. Du kan lage en kiste, sånn at du kan lagre den. Det er veldig lurt å lagre alt du finner. Ja, det kan du si. Det er sant. Det går an å bygge mange forskjellige greier. Det går an å utvide huset etter hvert som du får mye penger, men akkurat nå har vi jo kun 450 penger som står oppi høyre. Jeg har ikke nok til å lage en kiste. Jeg hogger ned et par trær, sånn at jeg kan lage en kiste. Ja, det er en god idé. Gjør det. Har jeg plass til noe som helst? Jeg kan hogge et par trær, jeg også. Når man spiller på multiplayer, så får man valgmuligheten om å spille
som god kapitalist og har pengene for seg selv, eller som skitten kommunist og deler pengene. Og vi er jo så klart skittende kommunister her. Så alle pengene vi har, de er delt. Fordi jeg tror ikke vi har noe dusj i husene våre. Men det er faktisk sant. Og vi kommer aldri til å få det. Nei, det går sånn å bade på. Ja, med mindre det er en mod. Det går sånn å bade i vannet her. Ja, jeg må se om jeg finner den moden. Ja, det er jo et badehus her da, men vi har vel ikke tilgang til det. Det er sant. Nei, så vi er nok, nok skittende kommunister. Vi er nok skittende kommunister en stund til. Vi er jo ute i regnet da, så vi er jo veldig våte akkurat nå. Ja, altså å gjøre skittent kroppskrevende arbeid i regnet er den beste måten å bli regnbar gjort. Jeg har hørt det. Der kom det en frosk. Jeg kunne ikke gjøre noe med han. Nei, det er ikke. It's apparent. Skal se, kan jeg nå bygge meg en kiste? Ja, visst kan jeg bygge meg en kiste. Jeg har ikke plass til... Jeg har ikke plass til kisten. Nei, jeg får ta og kvitte meg med litt kul. Har du bare plukket opp igjen etterpå? Skal vi se. Her vil jeg ha kisten min. Ding dong. Kan jeg endre fargen på han? Du skal kunne gjøre det. Ja visst, da skal jeg ha en... Dette er en lilla kiste. Nei, det er en oransje kiste. Kan jeg ha gjennomsiktig? Nei. Ja, oransje er litt for vanlig. Jeg tror jeg gjør han... Oi, den rosa fargen var kul, den tar vi. Skal vi se. Lager alt disse greiene mine. Ja. Men hva sier dere? Skal vi ta en tur på stranden? Dette er jo perfekt vær å gå på stranden. Skikkelig bergensk vær. Ja, ja, ja. Vi som bergenser er jo vant med å gå på stranden. Alle strandene i Bergen. Bergen er jo en stor strandby. Alle strandene i Bergen er vi vant til å gå med når det regner. Du har ikke mye valg. Ja, nei, vi får ta... Kanskje vi treffer på Willy, var det det? Ja. Kanskje noe fisking? Hvor er Willy? Det er jo det. De bøkene er vi alle sammen glad i, så det er jo... Oi, en blomst! Nei! Det blir jo så klart et nytt konkurranseaspekt når man spiller sammen med flere spillere enn bare med seg selv. Oi, en dandelion! Nei! Eller en daffodil, eller hva det er for noe. Jeg vet ikke hva de heter, de her blomstene. Daffodil. Ja, ok. Skal vi gå ned i sewer? Oi, skal vi henge i kirkegården? Og høre på tung metal? Yeah! Jeg er Bob Ross, jeg er ikke sånn. Nei, det passer ikke så veldig med en person. Nei, jeg hører bare på vinden som blåser gjennom the happy little trees. Oi, her er en cutscene og greier. Ahoy there, son. Yeah, there was a newcomer in town. Det er sånn jeg ser for meg at Willy høres ut. Men for en sjømann så har ikke han langt nok grått skjegg, altså. Jeg er litt skuffet. Yeah. Han har ikke lagt fint, over øyet. Ja. That's a pirate. Oh, my bad. Jeg har tre bein og krok. Yay! Du. Jeg setter pris på den der musikken som kommer hver gang du får noe nytt sånt. Og det er jo så klart en Zelda-referanse til dere som er litt begrenset på kulturfronten. Jeg kan se at du fisker selv om du er i cutscene. Det var litt interessant. Ja. Var det noen andre som hørte den valen? Hørte du en val? Ja. Ok. Always. Jeg vil bare vite om det bare var meg. Sånn, nå, dette er jo den viktige, den delen jeg sikkert har brukt mest tid på i spillet, det er jo fiskingen. Det er sånn du, altså pro tip 1, fisking, tjene penger. Mm. Det er en god måte og en effektiv måte å tjene penger på, det er fisking. Hva kan du gjøre dette? Jeg husker ikke. Så er det heldigvis en liten instruksjon på siden der, men den så jeg jo ikke på. Ja, ja. Anchovy, anchos. Får dere noe gøy fisk?
Jeg har ikke fått noen ting. Jeg er like utålmodig som jeg er in real life med fisking. Jeg har fått en sardin og en herring. Mm. Fisker du noe særlig på fritiden, du, Jeanette? Nei, jeg gjorde det før, men veldig lite nå. Veldig lite nå. Biter ja, så mye. Fikk litt seaweed, ja. Jeg trodde fisken bet mer når det regnte, ikke? Men dette ser jo ganske trist ut. Det er en myte. Klasse. Det er ting på stranden hvis noen vil ta noe. But I don't have a room for it. Ja, vi driver jo et grønt øko... En grønn økogård, så vi vil jo helst rydde litt i naturen, passe på at det ikke er noe plass der. Du tar den her også. Sånn, ja. Skal jeg få være dere? Flink, jente! Du sa det ikke, jeg. Oi, jeg fant en dried starfish. Skal vi ta og gå og snakke med han museumsmann? Se om han har lyst til å... Ja, jeg har jo en ribbe i kisten. Åja, du har ikke han med deg, nei. Nei, jeg har ikke plass til sånt da. Jeg skal løpe og hente han. Ja, nei, for her i Stjernedugdalen så er det også et museum, men det museum er helt tomt. Så jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Hvorfor det er tomt, hvem som stakk av med. Jeg tror han stenger snart. Ja, det er veldig sent på dagen. Det er et kart som går an å se på. Her står det at de stenger klokken seks. Vi har kanskje tid til det. Klokken seks, ok. Da kan det være at jeg klarer å løpe og hente. Ja. Men vi... dere kan jo bare gå dit. Ja, vi går ned og snakker med henne. Lead me. Let's go X-Men's health. Let's go X-Men's health. Eller X-Men, som jeg sa. Alt ettersom. It's Alex. Og så klart, alle karakterene her er jo ganske stereotyper, da. Der hadde du The Jock, han som er flink i fotball, og generelt sett lite flink i matte. Men han har en litt tragisk bakgrunn. Ja, for det er jo det som er veldig appellerende med dette spillet, er jo at tingene er ikke nødvendigvis sånn de ser ut på overflaten, sånn som det ofte er med livet selv. Så her lærer vi jo viktige ting om den virkelige verden. Er dette et bibliotek? Oi, Jesus. De har et bibliotek. Jeg prøvde å fiske... Fiske døren opp. Japp, det gikk ikke av en eller annen merkelig grunn av det nå. Ikke rekker biblioteket slash museet i tide. Jeg synes ikke får det pøring. Du kan ikke klare å bruke bibliofil-appen til å fornye materialet hvis du ikke har tid til å komme innom biblioteket. This was not what I wanted right now, or needed. Dere er inne i et stengt bibliotek, jeg vil bare si det. Har dere mer åpnet? Shit. Klarer du ikke å komme inn? Ja. Nei, det er stengt. Jeg kunne ikke se deg. Naja. Nei, nå stengte det igjen. Hæ? Ja, nei, uff. Nei, nei. Sånn får det være. Hvor har du blitt av? Oi, her, du står og fisker, ja. Biter her. Jeg har ikke noe bedre å gjøre. Nei, jeg biter ikke så veldig akkurat nå. Vi får se om jeg finner noe her i... Jeg føler det som... Jeg føler at å fiske liksom i en elv som går gjennom en by ikke nødvendigvis er der du får den beste fisken. Det er noe fisk her, men det er også mye trash. Ja, det er det jeg tenkte. Men da er det viktig at vi fjerner bosset da. Vi gjør jo naturen en tjeneste. For det finnes en resirkuleringsmaskin. Oi. Som jeg får tak i etter hvert. Jeg har ikke plass til dette her. Oi, dette er forvirrende. Jeg er jo vant til å høre på lyden, men nå får jeg jo lyd fra dere også. Så da blir jeg jo helt forvirret hvor tid jeg kan ta og... Trekke snøret inn her. Oi! Jeg fikk noe frø. Det er dramatisk. Oi! Fikk noe ris. Oi, nei, se på dere, jeg får ikke en damn shit. Ja, det er, altså noen, someone's got it, someone's not. Sånn er det bare. That's life, man. Yeah. Ikke alle som er født med så fantastiske digitale fiskeegenskaper som jeg vet det. Åpenbart. Åpenbart. Dette minner meg på, jeg lurer på... Kastet du noe ut i havet igjen? Det er rimelig natursvin av deg, altså. Hæ? Spesielt siden det var søppel. Ja, her... Jeg er rett og slett litt sjokkert. Jeg tror vi må gå hjem nå. Altså, rett og slett nå tror jeg det bare går hjem og legge seg etter det der, altså. Vi kan ikke henge her og... Da kommer miljøpolitiet etter oss, altså. Eller Black Wolf, til og med. Ja, Black Wolf er jo tilbake. Er han det?
Ja, det kommer en ny bok. Ah. Jeg fikk merket at det kommer litt sånn i bølgene med Black Wolf, så det er vel ja, den nye sesongen med Black Wolf på vei. Jeg kommer med bølgene. Hei! Oi! Vi ser om vi rekker hjem før... Ja, det begynner å bli ganske mørkt og skummelt, altså. Se om jeg har noe jeg vil selge til han der butikkmannen. Han kan få kjøpe fisken, tenker jeg. Det er dyrt hvis du skal selge til han. Eller du tjener ikke like mye som hvis du tar det opp i kassen. Ja. Åh, da er det seggetid. Jeg føler at huset mitt mangler et stort badekar, altså. Det er en koselig liten hytte, men jeg kunne gjerne byttet ut TV-en med et badekar. Kanskje du kan bygge det? Sikkert ikke. Oi, jeg har tjent penger i dag. Både på å plukke blomster, og på å fiske, og på å selge gress. Jeg har ikke bidratt i det hele tatt. Jeg la vel noe fisk oppi, og så blomst. Men sånn er det jo her i sånn er det jo her i folkets gård. Av og til så er det ikke alle som klarer å bidra like mye. Men vi forventer jo at de allikevel gjør så godt de kan. Og at de allikevel er fullverdige mennesker, selv om de ikke er nødvendigvis de som får inn mest kroner. Vi burde kanskje passe på at blomstene våre ikke dør her. I dag må vi vanne, for i går regnte det, da slipper vi å vanne. Men i dag må vi vanne. Ja, hvis du glemmer å vanne dem, så gror de ikke lenger. Tror det eller ei. Det er litt sånn som i det virkelige livet dette spillet her. Det er en veldig god virkelighetssimulator. Meget. Sånn. Ha! Well played! Jeg ser at jeg er nødt til å endre fargen på kisten min, for lik Helene sin. Ikke komme i mitt rosa territorium. Jeg minner selvfølgelig rød ettersom jeg er en julealv. Da tar jeg med min blir... turkis. Ha! Mm. Men skal vi prøve å besøke museet nå da? Ja, det var klokken 9 han åpner, tror jeg. Er det 9 han åpner? Ikke 8? Ja, nei, det er Smeden som åpner 9. Han åpner klokken 8. Vi kan jo begynne 8? Å bi oss dit, se om ja, vi møter noen hyggelige landsbyboer på veien, kanskje. Kanskje vi skal ta en annen vei? En annen vei? Ja, vi har jo vanligvis gått den veien. Enten kan vi gå ned, ja. Det er jo flere veier her. Skal vi gå ned eller opp? Jeg vannet kisten, håper det hjalp. Altså... Jeg vil selge litt vann. Vi sniker oss denne veien. Du kan ikke bare si denne veien og så gå. Uten at vi får med oss hvilken vei denne veien er. Nei, denne veien. Not that way, this way. Åh, det er en greie der oppe. Ha! Boy, oh boy, oh! Food! Horseradish, hva heter det på norsk? Hesteradik? Jeg tror bare det er radik. Det er Linus. Hva snakker med Linus? Han er hyggelig. Han bor jo, han har jo en drakt laget av løv, eller noe sånt. Det er et positivt tegn, tenker jeg. Jeg har fulgt. Det er et veldig fint fiskebarn, forresten. Ja, det er noen som står og hammer på noen steiner. Ja, han får hammer i vei. Snart kommer. Han kommer sikkert igjennom etter hvert. Ja da. Vi får ta og ta, siden det var et fint fiskevann, så får vi ta et par... Kaste snøret et par ganger, tenker jeg. Jeg må bare gjøre noe med... Oi, hva er dette her? Dette er en bullhead. Ja, hva heter det på norsk? Nei, det er du som er eksperten på hva ting heter på norsk. Oksehodefisk, jeg har aldri hørt om noe sånt. Dette er den mest avslappende delen av spillet, føler jeg, å sitte her og fiske. Jeg er kanskje ikke like fartsfullt som Steep, men det er rimelig avslappende. Oi, da fikk jeg en kiste, tror jeg. Se om det er noe spennende i den. Jeg fikk kull. Det er ikke så veldig spennende akkurat nå.
Hvordan får jeg opp denne dumme fisken som jeg endelig har fått da? Forstår du noe? Hva må jeg trykke på? Du må passe på at det der meteret er i vater. At meteret er i vater, godt. Det må alltid være i vater. Hvis du ser på skjermen min og jeg får det, så kan du jo se hvordan det fungerer. Ja, du klarte det jo. En karpe av alle ting, ok, cool. Nå tror jeg det er åpent nede i museet. Det skal det være. Og som sagt, de har jo et bibliotek i det museet også, så det er alltid verdt å besøke. Dette er jo et rimelig stort spill med mange steder man kan besøke, men samtidig er det ikke så stort at det blir uoverkommelig. Altså, det tar ikke så lang tid du løper fra punkt A til B, men det er stort nok til at du føler at du alltid har nok til å bevege deg rundt deg. For sånne spill, altså sandbox-spill som du egentlig lager din egen spillopplevelse, kan lett bli for store. Ja, jeg ser på deg, Minecraft. Da kan jeg gi den... Jeg gikk ut og så at Jeanette prøvde å fiske opp døren igjen. Yep, that's how I do it. Jeg må bruke litt grann penger. Don't mind me. Nå har vi donert noen interessante greier til museet her. Nice! Kom til en tørka sjøstjerne og en ribbe. Jep. Jeg ser du prøver å hakke bak i det stykket. Altid. En pyritt. Her kan vi lese boken. Ja, koselig dyrehistorie. Og så klart det viktigste i spillet er jo å lete gjennom bosset. Tror jeg har noe som smeden kan ta og jobbe med. Ja, jeg hadde det, så jeg måtte bruke litt penger. Jeg fisket den opp. Oi, dette var en magisk dings, en orpiment. Det høres ut som en spennende type dings. Jeg må ta og levere de mystiske greiene her til museet, sånn at han kan fortelle meg hva det er for noe. Og så gir jeg det vekk. Ja, altså det er veldig bra business for han, tenker jeg, for han får jo masse... verdifulle og interessante objekter, og betaler ikke en skit for det. Nice. Jeg har fått en reward nå. Oi, det var en giftig stein jeg fant. Kanskje like greit at jeg ikke har den. Jeg har fått noen blomkålfrø. Da kan du lage en ny gård. En ny gård? En ny åker. Hvor mange frø var det du fikk? 9. Ja. Og så har jeg fisket opp 5 risfrø. Nice. Look at you. Nå tenker jeg vi kan ta og gå og lage en liten åkerflekk. Men skal vi ta den nede veien tilbake? Så vi ser om vi kan møte noen folk den veien. Det kan vi. Prøver du å grave gravene her, Jeanette? Prøv å grave de opp. Men, I mean, you do you. Det har nettopp vært oktober og Halloween. Det er sant. Kanskje du har lagt til en ny feat. Hvor jeg går rundt og rister i bossbane som vanlig. Kaos. Hello. Så koselig. Ja, som en bondegård så går det så klart an å ha dyr i dette spillet også. Men vi er vel ikke helt der enda, tenker jeg. Oi, for en rot. Var det noen hjemme her i huset? Ja, det er 2 stykker som går an å hilse. Det var et lite barn. Hallo. Og et voksen menneske. Hallo, lille barn. Jeg skal bare hilse på deg. Det er jo viktig å introdusere seg til naboene, da.
sant? Skal vi se. Vi får vel ta og løpe opp igjen til... Oi, å nei, det var du som spiser... Jeg spiste for å plukke blomst. Nødløsning. Japp. Her er en som står og maler. Hun og Bob Ross, ass. Jeg må bare date henne her. Det må du. Jeg får ta og gi henne en gave. Har du lyst på den? Match made in heaven. Ja, hun fikk en reddik av meg. Reddik. Jeg drakk meg en jojo cola. Cola? Fikk jeg tilbake litt av energien min, så da kan jeg hogge litt flere trær. Yay! Oi! Jeg tror vi er nødt til å hogge litt for å komme oss hjem her. Du skal ikke se bort fra det, da. Hvor er hakken min? Der er hakken min. Jeg liker egentlig at det er litt sånn her vilt rundt omkring. Jeg merker alltid hvis jeg tar og rydder vekk alt av dette her, så synes jeg det er alt for ryddig. Så jeg liker gjerne at det er litt sånn der litt uoverkommelig jungel i gården min. Så lenge jeg har plass til det jeg vil ha da, så klart. Men det kan lett bli for ryddig, tenker jeg. Det kan aldri bli for ryddig. Jeg vet ikke hva du snakker om. Men der har man heldigvis muligheten som spiller, og man kan velge selv hvor kaotisk eller hvor manisk oppryddet man skal ha det. Ja, vi skal lage en ny gårdsflekk. Hvor stor skal den være? Jeg har 12 rice shoots og 9 blomkål. Da tenker vi å lage en på 3 ganger 5 og en på 2 ganger 5. Hvordan vet jeg? Ja. Der har vi det. Er du fornøyd? Kjempe! Skal jeg vanne meg? Og vi ser om de første vi plantet har begynt å... Å nei, nå har du jo plantet feile ting! Du har jo plantet forskjellige typer. Du har plantet forskjellige... Jeg hadde ikke gått opp her uansett. Nei, altså, begge to ville vært ikke fulle, men det ville vært den samme type plante på ene, og den samme type plante på den andre. Og det er jo det viktigste, synes jeg. Det er sånn når man optimal feng shui. Sier du som ikke har lyst til å rydde hele området? Ja, men det er viktig å liksom å finne ro i kaoset. Og da må man ha kaos for å få ro. Jeg skal se om jeg har noe jeg skal selge her til bossbarnet mitt. Den. Flott. Da tenker jeg at det er sengetid, altså. Begynner å bli sent på kvelden. Prøver å vanne den dumme blomsten inn i huset, men det... Nei, jeg bare vannet gulvet. Det kalles å vaske opp, eller vaske gulvet. Jeg sitter her og skulle hatt en lenestol foran den peisen her, altså. Ja. Det går ikke an å rotere den disse her, altså, det hjelper ikke. Ja, ja. Så tar de en kopp te. Å, det var nok en lang dag. Oi, jeg ble bedre i fisking. Jeg ble bedre i foraging. Nå fikk vi jo et brev fra han, butikkmannen, for en dag eller to siden, så kanskje vi skal gå og snakke med han etter hvert. Oi. Ja, den viktigste delen av spillet. Så klart kan du ikke bo på en bondegård uten å ha et kjededyr. Og når du begynner å lage karakteren din, så får du velge hvilket dyr du er gladest i. Og jeg valgte jo så klart det beste dyr i hele verden. Vil du at vi skal si det, hva det er? Eller vil du?
Hva skal pusen hete da? Har dere noen gode kattenavn-ideer? Jeg ser popkult i Gjøvik er enig med at katten er bra. Da er det du som er kattekongen, så... Ja, men jeg er åpen for gode ideer når det kommer til kattenavn, altså. Jeg føler at de tilfeldige navnene her ikke er så veldig gøye. Fant du på noe gøy? Nei, ikke så langt. Dette kommer til å ta hele dagen. Oh. Ok, det er som character creation, altså. Ja, ja, ja. Det er sånne ting som dette her. Jeg bruker mye tid på. Han skal hete Gunners, det har du. Gunners the cat. Ja, cute. Så, nå har vi fått hjertet i gården på plass. Hvor er pusen? Jeg er kanskje inne og sover. Hvis vi går og fisker, kanskje han kommer da. Nei, han er inne og later seg. Åh, autentisk kattepus. Ja. Miau, miau. Jeg kan høre seg. Oi, vi har fått et brev. Just like in real life. Ja, det er den store handelssenteret Jojo Mart som ønsker oss velkommen også. Eller sier at vi kan gjøre noe. Og ja, de sier at vi nå kan komme inn i gruven. Føler vi må gjøre noe sånt før vi avslutter, tror ikke dere det? Ja, jeg ser jo at klokken er jo allerede... Oi, herregud. Klokken er jo allerede nesten kvart på tre, så jeg tror vi må se hva gruven har å vise, altså. Oi, det ser ut som går. Selve veksten her har begynt å gå bra også. Det er snart blomster vi kan gjøre noe med. Jeg er helt enig med popkult i Gjøvik. Tiden flyr når det er gøy. Og så langt har vi jo kun én death. Det er jo over all forventning. Ja, men det er det vi må gjøre nå. Det er nå det begynner. Nå begynner det skikkelig spill. Vi får ta en joggetur opp hit og se om vi finner noe. Om vi finner den der hulen her. For som... dette spillet her er jo en autentisk bondegårdssimulator, og det bønder så klart gjør er å grave ned i dype huler i men fylt med monstre. True story. Det jeg har lært på skolen. Yep. Det er derfor bare de tøffeste går på landbruksskolen, fordi man trenger virkelig et veldig vidt spekter med egenskaper. Det er det vi lærer her i Bergen. Oi, en pirat! Det er jo veldig koselig musikk i dette spillet. Og det er så klart også alt enkeltmann produsert. En mann som har laget all grafikk, all koding, all musikk og alt sammen. Så det er jo veldig imponerende at å lage et spill er mye arbeid, tror det eller ei. Det er ganske bra gjort. Har dere gått ned i... Nei, jeg snakket med han som ga meg sverdet. Her er du, ja. Sånn. Skal vi se. Jeg trykker på skip. Da har jeg et sverd. Okay. Som alle bønder så må du ha et sverd. Jeg fant veien ned allerede. Ja, da bør vi kanskje gå ned. Oi, kassa. Oi, det er et insekt der borte. Yay, kill it, kill it. Jeg har ikke med sånn der insektspray. Oh. Du har et sverd. Såkalt radar. Hvis noen husker det. Ja, eller mygga, eller hva det heter. En cave carrot. Jeg fant en stige ned lenger oppe. Har du gjort det? Jeg vet ikke om jeg tror på deg. Jeg tror du kommer her med fake news. Alternative fakta. Alternative fakta. Vi får heller gå på seg. Just in case she isn't lying. Skulle aldri trodde det var en nedgang der. Er det noe vi kan slåss med her? Oi, her er det jo mange sånne der kobbergreier.
Ja, og kobberen er veldig lurt, fordi da kan vi oppgradere verktøyet vårt. Ja, for det vi løper rundt nå er jo ganske kjipet. Altså, vi var på ferdekjøpet, vi har kjøpt en hakke, men det går alltid an å fikse på ting. Ferdekjøpet lager helt greie ting, men de kan alltid bli bedre. Som hvis noen lurer, så gjør det, hjelper det ingenting å prøve å vanne steinen. Det skjer. Jo, da, de ser fine, de ser mye finere og blankere ut. Da. Nei. Dette har noen skikkelig pro-tips. Det er derfor jeg er her. Oi, her er det bare skummelt og mørkt. Og det er et slim! Wow. Jeg vet ikke om jeg tør å slåss med. Åh, jeg fant en vei ned. Fant du veien ned? Ja. Åh, jeg fant en haug med kobberdingser. Jeg har ikke plass til dette her. Vi burde kanskje vurdert å kjøpe oss en sekk på et tidspunkt. Ja, på et tidspunkt, ja. Men det tidspunktet er ikke her nå. Nei, det er helt bag sant. Bag of holding. Det burde vi i alle fall ha. Ok, la oss gå ned. Her er veien ned, ja. Og da har vi funnet heisen. Ja, da kan vi ta og komme oss ut av den dødsfellen her før det er for sent. Men vi kan ta og snike litt mer, da. Fant en trapp ned. Ja, jeg går. Oi, oi, oi. Alle veier førte rom. Jeg ser at klokken er 4, så vi har fremdeles tid til å komme oss på butikken, tror jeg. Hvor tid... Husker dere hvor tid butikken stenger? Nei, jeg tror han stenger 3. Åh, skal jeg se her på kartet, jeg. Sånn er det i småbyer, vet du. Det er sant. Nei, steng klokken 5, faktisk. Er det 5? Men jeg tror ikke vi... Det er en halvtime til, jeg tror ikke vi når det. Det må være torsdag. Da er de åpne litt senere. Er det ferdig i dag? Nei, men vi kommer ikke til å nå det nå, så jeg tror vi bare fortsetter ned i galskapen, jeg. Det tenker jeg også. Er det noen som har plass til den? Er det noen som har plass til den? Jeg har det. Okay. Jeg har ikke plass til den. Det er en krystall her, eller noe. Jeg tror jeg har en sånn, så jeg har nok plass til den til. Ja, det er bra. Altså, jeg må bare si, når jeg spilte dette på singleplayer, så hadde jeg ikke plass til å få det dumme sverdet. Så jeg måtte drepe disse her med øksen. Ja, og det tok jo 1000 ganger lengre tid. Som dere hører, så er Jeanette, hun spiller spillet på hardcore mode. Hun spiller ikke bare med sånn PC mode. Altid hardcore mode. Ja, ja, ja. Vanskeligste vanskelighetsgraden med en gang, og hvis det ikke er noe vanskelig vanskelighetsgrad, så gjør hun det vanskelig bare på appresse. Du vil gi meg et sverd, sier du. Jeg har en øks, jeg trenger ikke sånt. Jeg har denne rustne øksen. Skal vi se. Jeg har null energi. Nå kommer jeg til å sovne og dø, folkens. I'm so sorry. Det er spennende å se hva som skjer. Oi, her er veien ned. Oi, jeg klarer så vidt å bevege meg. Jeg har en carrot du kan få, altså. Oi, jeg kaster den i bossen. Never mind. Jeg har ingen carrots lenger. Oh, shit. Ok. Jeg har kommet meg ned til et eller annet. Oh! Et slim. Hvor gikk du? Jeg tror hun har gått ned, kanskje. Jeg fant noen trapper lengre ned. Så jeg kommer lengre ned. Du har gått 10.000 skritt i dag, Bob Ross. Ja, det er sant. Det er viktig å ha en aktiv livsstil når man... Det er helt sant, altså. Men det er automatisk en aktiv livsstil når man er bonde, det er vel egentlig poenget. Oi! Ok, nå går jeg ned for å dø. Neida, dette går fint dette her. Det er jo fancy krystaller og sånt her. Ja, jeg tror jeg er ett hakk lengre ned fra dere nå. Denne her vil jeg ha med meg. Dette her er jo en... Hva er det for noe? En ametyst! Åh, vent. Nå fant jeg noe her. I found something. Mat man har funnet i en gammel kasse. Hell yeah. Har lugget i en hule som ikke har vært åpnet på årevis. Jeg ga meg bittelitt grann energi. I'm back on track, you guys. Ja, det er bra. Dere får ta og lete etter Helene, se hvor hun har gjemt seg. Ja.
Oi, der var veien ned. Vi skal ta og slåss. Oi, han har en gul stjerne. Det betyr at han er en sjef. Han har en sko. En sko? En sko. Jeg vet ikke om det er et bra... Og gjør det de med se, fine røde sko. Hei, hei, hei. Jeg er et fashion-ikon, ass. Ooh, look at you. Ah. Smashing. Yeah. Smashing. Oi, her var det grønt. Hvorfor? Oh. Jeg kan ikke bevege meg. Ikke heller. Jeg tror det er fordi... Jeg bare trykte reviret ned. Ja, det var en trapp der. Oi, oi, se på den her. Det er en greie. Do it. Do something to it. En sko. Jeg har jo allerede en sko. Men er det en bedre sko? Det er jo det, men mine fyre finere og røde. Fikk dere også den skoen? Alle får den skoen. Ah, men mine er jo mye finere også, da. Mye finere. Jeg tror vi må fortsette. Dette er, det er ingen slutt her. Klokken er 22 PM. Men... Ja, det går fint. Du har lyst til at vi alle sammen skal havne på deska. Nei, hvordan kan du tro noe sånt om meg? Nei, jeg vet ikke. Gikk dere videre ned? Ja. Ja. Okay. Nå er det jo, vi får jo ikke tid til så veldig mye mer, men vi kan kanskje stå og gå ut av hulen hvis dere vil. For nå er det jo faktisk like før den godeste gården vår, hagen vår, blir ferdig kanskje med den første avlingen. Så det hadde vært fint å se. Vi kan jo se hvis vi sover en natt om det... Ja, vi kan ta stigen opp igjen og se hvor vi ender opp. Om vi klarer å komme oss hjem før det er for sent. Ah, et insekt. Ja. Leave the mine. Yes. Åh. Oi, nå har du også løpt 10.000 skritt. Oh, yay! Altså, 10.000 skritt på 5 dager, for å være helt ærlig, så er ikke det så veldig imponerende. Men av og til så har jo man mer roligere tidspunkt i livet. Sånn som når man driver går. Åh, nå sovner jeg. Sovner jeg før vi kommer oss hjem. Yay! Håper vi se. Havner du i grøfta? It wouldn't be the first time. Vi trenger noen belysninger, så det er alt for mørkt. Det er sant. Åh, jeg kommer igjen. Åh, oh, I got the peace. I got the peace. Yay. Ups, det er en chat der, ok. Det visste jeg ikke. Åh. Oh. Du kunne lære noe nytt. Level 1, combat. Oi, level 1, mining. Vi kjente en. Solgte wow. En liten gresstust, det er bra. Vi er big earners. Amazing. Jeg tror jeg burde passe på at ovnen min ikke, nei, komfyren, nei, peisen min ikke brenner når jeg ikke er hjemme. Jesus, det sto en rett utenfor døren når jeg kom ut. Det er redd. Yep, Clint. Way to creep. Ventet. Ja, way to creep, Clint. Hvordan visste han at vi hadde ore? Jeg tror han har kamera overalt, jeg. Ja. Ja, men han gir oss tilgang til mulighet for å lage ting av metall og oppgradere redskapene våre. Så han er faktisk en ganske hyggelig fyr. Han er litt tilbakeholdende, så han er vanskelig å bli kjent med. Han er veldig kjennert. Mm. Jeg setter pris på det. Ja, han er ofte de beste. Vi har parsnips. Oi, oi, oi! Kan vi spise en... Vent litt, jeg skal... Jeg ser at åkeren vår har gitt fra seg avlingen sin. Kan jeg spise en parsnip, you guys? Jeg har ganske lav energi. Fremdeles? Åh, fiss. Ja, hvis hun har blitt exhausted for hun, så du kommer ikke helt opp igjen. Og noen som tok seg hardt ut i gruven, ja. Ja. Ja.
Jeg tror faktisk jeg kan lage en smelter and furnace. Nom, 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 nom. Yes. Nå kan vi ta og lage litt industri her hvis du vil. Se. Jeg slenger inn noe sånn her, jeg. Jeg har ikke 20 kopper. Men jeg fant litt til Gunther. Det jeg tror vi må gjøre nå er at vi må gå på butikken og få solgt den avlingen vår, så vi kan se harde arbeidet vårt endelig overført til ekte skjene mynt. Og med ekte mener jeg så klart virtuelle skjene mynt. Oi, så du vil selge til Pierre, altså? Ja, til Pierre. Pierre, bonjour. Han skal få en løk av meg også. Ja. Oi, her skjedde det noe. Og her har vi byens borgermester. Hi there. Er dette en metafor om at det ikke er noe community left i landsbyen, kanskje? Det er derfor vi er her. Ja, det er sant. Det er vi kommer her og gir nytt liv til byen, men vi fører de også alle sammen. Er vel drømmen, tenker jeg. Sånn sett kan du jo si at dette spillet er en power fantasy. Selv om han kanskje er... Han viser det på en annerledes måte. Jeg har plutselig blitt Bob Ross. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Vi har alle sammen en Bob Ross i hjertet, så det forstår jeg. Det er helt riktig. Det er 100% sant. Nå skippet jeg resten sånn at vi ikke bruker hele dagen på å se den. Poenget med community er at vi skal samle inn ting og høste ting for å oppgradere community-senteret, så får vi masse gøy. Jeg prøver å fiske dere. Prøver du å få oss på kroken, ja. Yes! Hei, Pierre. Han har til og med en sekk til salgs. Han ble fornærmet over gaven seg, gataen. For en... Pierre, det blir ikke noe dating mellom oss, ass. Den skulle du gi til George. Han liker lik. Oi, se han alle pengene! Ja, lik. Skal vi kjøpe noe bønner eller potetfrø? A starter? Tulipan? Kale? Jazz? Jeg føler at jeg bruker alle pengene på en aprikos. Jeg kjøpte... Aprikos? Eller skal du lage aprikoskompott til jul? Nå brukte jeg alle pengene på et aprikostre. Det er noe av det siste du bør gjøre, å bruke masse penger på noe som egentlig ikke hjelper noe særlig. Jeg kjøpte litt av hvert annet. Men jeg tenker det er vel et naturlig sted, og nå skal vi kan gå og plante det treet først. Jeg kjøpte ingenting. Men det viser jo så klart litt av problemet med fellesøkonomi er at når noen i landsbyen gjør dårlige økonomiske valg, så... Kan jeg, ok. Bare gå og plante treet. Jeg skal prøve å hogge ned dette treet der en ekorn løper oppi. Jeg fikk noen ris-skudd. Ja, hvor skal vi plante treet? Skjedde ingenting. Jeg har litt lyst til å ha et aprikostre her. Der har aprikostreet. Men det er sikkert en veldig fin plassering, altså. Mm-hmm. Kjempefint. Hele mitt vesen gikk inn i den plasseringslokasjonen. Så. A happy little tree. Just a happy little tree right over here. Ja, jeg må jo kunne se det fra... Soveromsvinduet? Ja, sånn at jeg kan male det både i mine drømmer og i virkeligheten. Det er viktig. Eller i våkentilstand heter det kanskje. Yes, men nå er faktisk klokken. Han er blitt tre. Så jeg tror vi må ta og gi oss med Stardew Valley for dagen.
Men vi kan jo ta den vanlige avslutningen vi tar her før vi gir oss. Og det er jo så klart å gå gjennom om dette spillet egentlig har levd opp til våre forventninger og så videre. Nå hoppet vi over med begynnelsesforventningene, for dette er egentlig et spill vi har spilt før. Men så klart, det nye her var jo at man nå fikk spilt en multiplayer. Så vi kan jo ta og begynne med deg, Helene. Først, har du spilt multiplayer før? Så vidt. Jeg har ikke spilt det veldig mye. Det har jeg ikke. Nei, men hvordan føler du multiplayer her? Føler du at det ga noe nytt til spillet? Eller var det mye som det samme? Føler du at det kan være gøyere å spille det til multiplayer enn singleplayer? Eller hva tenker du? Jeg tenker de gjør litt sånn forskjellige ting. Altså, en ting som er veldig bra med multiplayer er at du får gjort mer fortere. Men jeg er jo veldig glad egentlig i singleplayeren på Stardew. Den ja, historiebiten da, er noe jeg er veldig glad i da. Og det, du kan gjøre det i multiplayeren, men det blir igjen ikke helt den samme opplevelsen. Men det er veldig gøy å spille med venner, det synes jeg. Ja, hva tenker du da, Jeanette? Har du fått en ny opplevelse fra å spille dette multiplayer enn å spille singleplayer? Jeg synes faktisk at det var gøyere å spille sammen med dere enn hva det var å spille det alene. Ja, for det er det jeg også tenker. Altså, det er liksom, den sosiale delen gjør jo til at man sitter her og maser og har det gøy, gjør jo til at hvis selv om aktiviteten i seg selv kanskje kan bli på tidspunkt ensformig, så er det jo allikevel gøy å sitte og mase og gjøre på noe sammen med venner. Så, altså, dette er også spill om å bygge liksom, og få framgang og bygge noe. Og når du gjør det med det sammen, så er det gøyere. Men vi kan jo ta den klassiske avslutningen om dere tenker at dette her er et spill som dere vil fortsette med. Vil dere ha en yay eller nei på den her? Så vi kan ta og begynne med deg, Helene. En yay eller nei? Jeg sier yay, la oss spille igjen. Det var så bra ut. Hva sier du, Jeanette? Yay eller nei? Yay, jeg er klar for mer fisking. Og jeg synes at yay for dette spillet er kjempegøy. Men det var vel egentlig det vi hadde for i dag. Dette var sesongens siste episode av første timen av. Så vi tar oss en tidlig juleferie herifra. Planen er å komme tilbake igjen over nyttår. Mest sannsynligvis blir det også da, i slutten av måneden som vi har tatt det da. Så dere tar og følger oss på følger biblioteket på Facebook. Gå inn på bergenbibliotek.no og sjekke med oss, og så klart følg oss her på Twitch hvis du ikke allerede har gjort det, sånn at du får beskjed når vi er live. Men det er det for oss, så dere får ha en god tidlig jul og godt nyttår og så videre og så videre, så snakkes vi på nyåret. Ha det bra! Ha det! Ha det bra!